Reisebrevet denne gangen kommer i sin helhet fra Portugal. Vi skal være med Mossiges Minde på en rundtur i Porto og på en dagstur til tre andre byer i Portugal. Og etterpå skal vi gå endre til Coimbra og til Guarda. Men først busstur i Porto med Mossiges Minde. Nå er det ikke alle ting som ligger lett å filme fra bussen, så en del ting må vi se nærmere på når Endre og meg tar en fottur i Porto litt senere. Det gjelder ikke minst Krystallpalasset, som har en bokmesse. Dette er rett ut forbi Krystallpalasset, men vi kan ikke se det. Nå er det bokmarkedet her, så nå har vi andre former for det. Så vi ser at det er kuppen inne der. En annen ting som vi også må se på senere er et monument over Napoleonskrigen. Et ganske merkelig monument. Og så kommer vi til et nybygg, til et musikkhus. Og det er da et museum også inne der. Ja, det er et musikkhus på alle måter. Det er både konserthall og det er mindre rom hvor du kan øve og undervisning. Og så er det da som sagt et museum inne der. Matusino, som vi kaller den lille byen for. Så da er vi over i en annen by. Og så er det jo da havneanleggene til Porto, som vi nå flytter ut der ute. Vi er ikke med elva, men vi kommer til den når vi kjører videre. Så vi ligger rett på siden av elva her, så vi kommer ned. Men når vi kjører videre mot venstre, dere ser nå dette her lille forsvarsverket som ligger der. Og huset er at vi stopper her nå. Og så går vi ut. Ja, vi skal 10 minutter. Thank you.
det hun også sier, at om sommeren så er denne vinden veldig bra, fordi temperaturen ligger på 30 grader, men der denne vinden så føles ikke så varmt. Det er litt annet som de andre, de var for å verne bygd på andre fra sjøen. Og denne her blir jo lagt passert. Når vi nå svinger oppover, så kjører vi oppover Glorå eller. På andre siden er det en minimum enn andre som ligger. Det er ikke så fort å snu på andre. Fiskehusene fremdeles ligger langs veien. Og den bonden som vi snakket om, Arabida, eller Arabida? Arabida? Arabida. Så det kommer oss litt på å bo her. Sånn forskjellig sportsopplegg tidligere, som nå har blitt et bokmarked. Og da ser vi den kuppelen oppe mot fram og mot høyre. Så nå ser man herifra den kuppelen. Du sa krystall på natten til høyre. Nå er vi kommet inn i det området som heter Mira Gaia. Så her er da, som dere ser, mye tomt. Det er tidligere fabrikkområde, området for fiskerområde, men det er nok litt blanding. Huset var populært fordi det var billig her. Og det har nok litt med tilstanden i husene her. Vi kommer bort med sånne tidligere lagerbygninger og, som er brukt for salg. Nå er det litt mer for investeringer og slike ting som den stabungingen har brukt. Det er som ligger på høyre hånd her. Ser vi nå disse husene som har også disse flisene, dekorasjonen. Men som sagt, dette... Så stoppet vi Sund midt i sentrum, og så gikk vi en fottur og så litt på omgivelsene. The Rebbe gave money to start the church, so it's one little bit before our first thing, so it means late 11th. Så dere kan se der oppe, med tårnene der, det er jo katedralen. Et mor til den første kongen som startet dette, og så, det vi ikke ser så godt, da går forbi ligger det biskopsbolen, den ser dere komme tilbake, det er svære bolig. Det er det som er kjellet inne, det er det.